I denne oppgaven skal vi se nærmere på de opponerende kreftene i samfunnet under motkulturens tiår i 1970 i Norge. Vi skal drøfte mulige årsaksforklaringer til hvorfor denne kulturen oppstår, samt se på konsekvenser av dem. Etter krigen som hadde sin slutt i 1945, fikk Arbeiderpartiet sin storhetstid i Norge, med rent flertall på Stortinget. Selv om Norge i noens øyne kunne bli sett på som en ettpartistat, måtte Arbeiderpartiet samarbeide med Stortinget, parter i arbeidslivet og andre organisasjoner. Partiet satt med regjeringsmakten helt fram til 1965, med et kort unntak i 1963. Hovedmålet til Arbeiderpartiet etter krigen var å bygge landet opp igjen, noe som også var deres slagord. Man ville fokusere på vannkraft, industri, det norske næringslivet og arbeid til alle var i fokus. I 1962 skjer det likevel noe som får det norske folk til å tenke seg om angående Arbeiderpartiets storhetstid. Dette året skjedde det en gruveulykke på Svalbard, hvor 21 mennesker mistet livet. Arbeiderpartiet ble anklaget for å ikke ha sørget for tilstrekkelig sikkerhet i gruven, og hevdet at regjeringen ikke hadde informert Stortinget godt nok angående omstendighetene rundt ulykken. Konsekvensen av dette blir at Arbeiderpartiet blir felt for mistillitsforslag, samt at partiet mistet sin dominerende posisjon i Norge. Selv om partiet satt med makten igjen etter 4 uker, så var dette en tankevekker for den norske befolkning. Folk forsto med dette at det fantes andre alternativer enn Arbeiderpartiet som leder av det norske land. 1970-tallet var motkulturens tider, som gjerne var en respons på oppklarheten rundt at Ap ikke var det eneste riktige alternativet for Norge. Befolkningen forsto at sivilbefolkningen kan gjøre en forskjell og påvirke samfunnet. Handlingen av dette blir demonstrasjoner, og folk sier sin mening. Folk er uenige og vil bli hørt, fordi man nå kan gjøre en forskjell uten at det kommer fra øvrige hold. I tillegg til dette var fokuset Arbeiderpartiet hadde etter krigen viktig for motkulturens tiår. Som nevnt tidligere, så hadde Arbeiderpartiet et fokus på å bygge opp igjen landet etter krigen, ved det største målet var å sikre arbeid til alle. Regjeringen samarbeidet med interesseorganisasjoner i yrkes- og næringslivet for å få til dette. Særlig viktig var Landsorganisasjonen og Arbeidsgiverforeningen, hvor det ble holdt møter, for eksempel å diskutere lønnsspørsmål. Arbeiderpartiet lyktes, velstanden i Norge økte, og mange fikk seg jobb. Når de grunnleggende tingene i et menneskes liv er dekket, som mat, bolig og arbeid, så krever mennesker automatisk mer. Dette kan være en av årsakene til at motkulturen oppstod på 70-tallet. Politikken utspilte seg utenfor eller på siden av partiene i Norge fra rundt 1970. Det oppstod med dette såkalte grasrotbevegelser, som hadde som mål å kjempe for bestemte saker. Eksempler på dette var miljøbevegelser og kvinneorganisasjoner, som vi skal se nærmere på i denne oppgaven. Etter en lang krig som tæret på den norske økonomien, var den norske stat veldig opptatt med å bygge opp igjen landet. Økonomisk og materiell fremgang var selvsagt prioritering for alle partier. Som nevnt tidligere var det mye av fokus rettet mot vannkraft og industri. Prøveboring etter olje ble også gjennomført, og staten sto sammen om disse målene. Dette var en tid hvor økonomisk vekst og materiell fremgang var hovedprioriteten til den norske stat. Få hadde før tvilt på at materiell fremgang var i gode. Men industrialiseringen på 1950- og 1960-tallet førte til ødeleggelse av natur og miljø. Dette førte til at engasjement ble vekket blant borgere som hadde et nært forhold til naturen. Naturvern ble et fokus hos mange, og beskyttelse av landskaper og vern mot vann- og luftforurensning var prioritert. Man kunne i noen områder oppleve sur nedbør eller innsjøer uten levende liv i. Dette vekket uroen til mange. Disse problemene ble fremstilt i media og ved opprør og protester. Etter en stund var det flere som fikk opp øynene for at økonomisk og materiell fokus i lengden kunne true miljøet. Dette innså de da at ville ødelegge for helse og fremtidig ytelse av naturens goder. Denne fremveksten av en interesse for å verne miljøet endret tankegangen til mange norske innbyggere. Protester og engasjement i miljøsaker ble vanlig å se i norske gater. Mange stilte opp for å bevare elver og fosser som var planlagt å bruke til vannkraft. Organisasjoner som skulle hjelpe til med å verne miljøet ble også startet. Blant disse organisasjonene kan vi for eksempel se Miljødepartementet, eller MD, som ble opprettet i 1972. MD bidro til å få vernet miljøet og stoppe helseskadelig utvinning av norske ressurser. Dette ville videre føre til at naturressursene våre ble bevart og mulig utnyttet i lang tid fremover, uten at de ble ødelagt.
av enten egen overproduksjon eller utsatt for ødeleggelser som var konsekvenser av en annen utbygging og utvinning. Det ble også etter hvert fastsatt lover og regler for å verne miljø og natur. Norge fikk i 1970 en naturvernslov basert på en utvidet naturvernsbegrep, og der det ble fastslått at naturen er en nasjonalverdi som må vernes, og at inngrep bare bør foretas etter en allsidig og langsiktig ressursprioritering. Føre-var-prinsippet, altså. Disse lovene og reglene pålegger bedrifter og private virksomheter til å verne om natur og miljø, både på området som arbeides på og rundt. I tillegg er bedrifter og virksomheter pålagt å rapportere inn hvert år hvilke endringer som har blitt gjort på miljøet. Fra slutten av 1960-tallet vokste det frem en kvinnebevegelse i Norge og andre deler av verden som skulle sette varige spor i samfunnet. Deltakerne var preget av en følelse av at noe burde skje, og at de kunne forandre verden og gjøre den bedre. Her ser vi igjen de tankene om at enkeltpersoner kunne og ville gjøre en forskjell i Norge, og som igjen var en årsak til grasrotbevegelsene. Kvinnebevegelsen i Norge bestod av unge, opposisjonelle kvinner ved skoler, høyskoler og universiteter som organiserte seg i nyfeministiske grupper eller i kvinnefronten. Formålet deres var å kjempe mot all kvinneundertrykking og for kvinnefrigjøring og likestilling. En av hovedsakene til kvinner i organisasjonene var å endre rollen kvinnen hadde som husmor i Norge. De kjempet for retten til å ta arbeid utenfor hjemmet, og at dette skulle være en like stor rett for kvinner som for menn. I hjemmet ønsket kvinner at mann skulle delta like sterkt i barneoppdragelse og husarbeid som kvinnen. Aktivistene protesterte og demonstrerte i tillegg mot seksuell undertrykking og pornografi, og mente at kvinnen skulle bestemme helt og holdent over sin egen kropp. Fri abort ble dermed en viktig sak for kvinnebevegelsen, som også fikk god gjennomslag til tross for mange uenigheter. Konsekvensene og gjennomslagene av kvinnebevegelsen i Norge på 70-tallet var mange. I 1978 vedtok Stortinget loven om selvbestemt abort, og samme år ble likestillingsloven vedtatt. Denne loven skal sikre at kvinner og menn står overfor like muligheter til utdanning og arbeid. Et likestillingsombud ble opprettet, og deres oppgave er å sikre at loven blir fulgt. Kvinnebevegelsen og miljøbevegelsen er et godt eksempel på at sivile mennesker endelig kunne bli sett og hørt i Norge etter krigen. Med protester, demonstrasjoner og ulike organisasjoner kunne enkeltpersoner selv stå bak en endring i samfunnet. I dag er mennesket i stor grad bevisst på miljø og like rettigheter. Kvinnesynet er totalt endret i Norge, samt at likestillingen har forbedret seg ekstremt. Den dag i dag har fedre, pappa, perm og mer inkludert i oppdragelse og hjelper i mye større grad til hjemme. Ved å se på lovene som har vedtatt, forstår vi at det kvinnebevegelsene utførte på 70-tallet var til god nytte. Det norske samfunnet har stått overfor en kraftig, positiv endring med fordel til både miljøet og mennesker. Her kan man se kildene vi har brukt til å besvare denne oppgaven. De vil også være vedlagt. Manus.